likbiler, så vi har samme interesser. Og lyden av kule biler da, eller biler som går fort, eller ja, det egentlig alt som har med biler å gjøre da. Det så mye forskjellig. Det som best med den bilen her, at du bare deg selv. Det ingen som forventer noen ting av deg, og du kan ha hvilken som helst bil og hvilken som helst personlighet, og så passer du inn uansett, siden det så mye forskjellig her. Alt handler om sykkel og ski når begynner, da, så da det jo bare lekk. Plutselig de siste årene så har det blitt sånn. De vil helst ta oss bort, ja. Det jo ikke det mest populære miljøet i Lillehammer, det her. Det mye klaging i avisene og sånne ting. Og at noe av det jo selvsagt greit nok. At folk skal stå og ruse bilen sin klokka 12 etter om natta, og folk går rundt, så skjønner jeg jo det. Men vi prøver jo å være snille, da. Det er selvsagt noen som ødelegger for alle. Men jeg vil ikke si at vi kriminelle. Vi har det jo bare gøy. Hadde vi drevet med dop? Ja, det ville ikke det vært mye verre. Jeg tror aldri interessen for bil at du blir for gammel noen gang, men kanskje det at du ute i helgene og kjører bil, det blir kanskje litt harrig når du passerer 35 kanskje, eller noe sånt. Robin! Robin! Ofte sola har stått opp at når du var hjemme om morgenen, liksom. Veldig ofte. Til sånn 7-8 om morgenen. Da lar du deg til frokostkvitteret, som du skal våkne til. Det skal bli bra, da. Ja. Vi møttes faktisk på mobil. Her, altså. Første gangen, da. Andre gangen var i russetida. Og det var opp mobil. Stå an på mobil. Ta en folke av kameraet, som er fint opp. Nei, jeg liker ikke dette. Ja, det kan jo være kåren som leverer for lite spenning også, men jeg tror veldig at det for mye bensin er for lite, ikke? Det er i hvert fall ikke noe artig. Det som er litt gøy med å være jente da, i det miljøet her, det er jo at man får jo litt creds da, fra guttene, fordi at du kan jo kjøre bil og sånn. Folk synes jo at det er kult når jentene kan jo kjøre ordentlig bil. Ja, det er veldig ålreit til gutter da. Det er det. Kanskje du skal ta snusen? Nei, altså når folk sier, herregud, er du råner? Så føles det veldig harrig. Skikkelig harrig. Sånn der, å, har du Wunderbaum, liksom? Kjører du runder rundt i byen.
men egentlig så det jo ikke så hardig. Det bare gir litt gass, jeg. Jeg ville nok ha kalt meg det før, kanskje. Men jeg føler egentlig det rånemiljøet har dødd litt. Det mest helgene. Folk ute og kjører, og så sitter vi som regel inne på en bensinstasjon hvis det kaldt, da. I stedet for å bruke opp bensin og sånn. Men det blir jo litt kjøring, så jeg vet ikke hva det skal defineres som med. Det var faktisk en før. Hæ? Det var faktisk en før. Hvis det skulle skje noe, så det jo veldig kjedelig. Det akkurat plass til to biler I bredden.